lisensmannen ta med TV-en! Få den. Guten aften, mein Herr. God dag. Velkommen til Gards. Ditt navn er... Gunnar? La meg presentere meg selv. Mitt navn er Fritzl Wolfenstein. Und ich komme fra lisensavstillingen. Lisensavdelingen? Hva du gjør så langt ute? Det er jo ikke så mange TV-er i det området her. Du hadde nok vært overrasket over alle tingene jeg har sett opp gjennom tidene. Ingenting overrasker meg lenger. Nå, Gunnar. Du skal vel ikke invitere meg inn, hva? Stig på her, Wolfenstein. Vær så snill. Kall meg Fritzl. Koselig sted dette her. Takk. Kan jeg by deg på noe å drikke? Kanskje noe kaffe eller te? Jeg tar en jegermeister, Duncan. Har dere heimelaget brennevin? Litt godt gammeldags norsk brennevin, hva? Danke. Wunderbar. Nå. Jeg har et par spørsmål jeg må stille deg. Ja, kjør på. Jeg ser i dine papirer at det ikke står registrert noe fjernsyn i ditt navn. Stemmer dette? Ja, det stemmer. Jeg har aldri eid en TV, og jeg kommer nok aldri til å eie en TV heller. Det er alt for fin natur her ute, så det er nok av ting å se på. Ikke sant. Men Kjartan Staude, kjenner du han? Kjartan Staude? Nei, det ringer ikke noe bjelle, det navnet der. Kan jeg spørre deg hva den fjernkontrollen er til? Hva er den fjernkontrollen her? Den heter Lyset. Lyset er inne. Stilig! Kan jeg få prøve? Ja. Jeg lukter lisensmann under snurper av blod. Motstand. Jeg liker det.
brenner i helvete.